Velkommen tilbake til Sauda. Nå står vi midt i Smørøya med sentrumsverden, der du kan kikke på skiltene, se på kartet, og så kan du gå rundt hele Sauda-området, fjell og fjord. Ja, det kan du. Det er en fantastisk sentrumsvare som viser da utgangspunktet for mange nærturer i Sauda. Vi har mange fine områder som vi kan rulle og gå i. Vi kan gå opp til en bunkers oppi her. Vi kan gå til Rundehaugen, vi kan gå opp i Fløgstadåsen, og vi kan gå langs elvene. Så her er mange muligheter som nærtur fra Sauda sentrum. Og her kan en være skikkelig turist og nesten litt lat og gå de turene, for de er ikke så anstrengende. Det er fine, enkle turer. Og så har du et veldig fint utgangspunkt, for du har Folkets hus rett i nærheten, så du kan nyte litt god servering. Og så kan du få gode råd på turistinformasjon i det samme bygget. Og så kan du gå en tur, og så kan du komme tilbake igjen glad og fornøyd. Det er ikke dumt. Du, jeg tenker på det, Inge Løyning, at dette her helårsområdet her sitter på noen av temperaturene som er høyest og lavest i distriktet. Dere slår i hvert fall også ut med kysten. Ja, så sommeren i Sauda er jo veldig varm. Vi har jo en toppnotering på 32,7 grader i Sauda, som er blant de varmeste her i dette strøket. Samtidig så er det jo veldig kaldt på vinteren. Jeg tror det er 24,8 grader kaldt på det kaldeste. Når fjorden fryser til, så blir det innlandsklima, og da blir det skikkelig kaldt. Men vi er jo kjent for vinter, så det er jo supert. Og i dag så er det faktisk veldig varmt, og nærmest 30 grader, så jeg lurer på, skal vi dra opp til Almannajuven? Der er det sikkert mulighet for å kjøle seg litt. Almannajuven, det er et fint område, for det ligger litt i le, og så er det mulighet for å komme inn i gruvene. 6 grader varmt hele året, og der er det litt sånn, nesten må kle på seg litt, og det passer godt i denne varmen. Vi er kommet opp i Almannajuvet, ikke så lange kjøreturen, og står og ser opp mot Uføre-Nuten. Den er ikke så lett å komme til, Inge Løyning. Nei, altså, nå er det kommet til Almannajuvet, og det er et spektakulært område. Det er skikkelig natur, og elva og kreftene og fjellet er det er en spesielle plass, for å si det sånn. Har du vært på Uføre-Nuten? Jeg har vært der, for jeg har en litt slektskap til litt nabogarer og sånt. Jeg kommer fra baksiden, så der er det også en del gruveaktivitet har vært på den siden, bak den enden av området, da, kan du si. Og nede i elva der, så er det egentlig blitt en sandstrand, men der er det iskaldt. Der er det iskaldt. Det er snøvatten fra høyereliggende strøk ennå, men etter hvert så blir det fint å bade. Det er en god kjølingsplass, for å si det sånn. Nå skal du guide oss opp til gruvene. Ja. Her kan du se litt på oversikten. Dette er jo da laget av sink, så klart dette her, for det handler jo om sinken og Almannajuvet og sinken som ble tatt ut. Men nå her, det er et bygningsmasse som er toalettbygg og lagerfunksjon. Det er en kafé, og det er et galleri, og så er det en plass der du kan henge på deg hjelm med lys. Og så er det meningen også å komme seg inn her, du blir guidet og kommer helt inn til gruvene. I gruveåpningen så er det 600 meter inn i fjellet. Der er gruvene sånn som de var i 1899, når vi gikk ifra de. Så det er en spennende plass. Da har vi gått en litt bratte trappe opp, Inge, ja. For å se guidene som gjør seg klar til sommerens innrykk. Mm-hmm. Det er veldig rett. Og akkurat her var det en spesiell plass. Ja, Nora, det er jo sånn, du er jo guide nå da, men det er jo et, her står jo administrasjonsbygget i Sauda. Så jeg vet ikke om du har noe spesielt på det bygget, Nora? Nei, det sto et byggeier, ja, så ble jeg revet fra hverandre og flyttet ned til Åbedalen, der han ordføreren sett Frode-Sulen, som var før bor i nå da. Men så var det jo sånn at her var det jo sånn at folk går ifra klakkene her nede der de bodde, kom opp og så meldte de seg til tjeneste. Og så var det gjerne jobb å få den dagen, eller så ble de sendt hjem igjen. Og det var litt sånne forhold. Det var ikke arbeidsreglement den gang, så enten så fikk de jobb og var heldig, eller så trengte de ikke, og så ble du sendt tilbake i brakker på og ventet neste dag, og håpet på at det kom noe mer da. Og hvis de fikk jobb, Nora, så måtte de tusle litt lenger opp. Ja, da gikk de inne med her, og da var det ofte unger av bønder og sånn, som hadde med seg sekk og bar sink da på ryggen og ned denne veien og nedover da. Så det var mye det gikk for sånne arbeidere da, sånne små.
Det var jo et barnearbeid her også, vet du. Det var jo gutter, skeide gutter, 13-14 år gamle, som ble satt til jobben. Så de voksne som kom, de ble satt inn i gruvene. Skeide guttene, de fikk beskjed om å fylle bøttene sine med sånne fine, passelige klumper, ta de med til utgangen, knuse de, og så splitter de til sink for seg og annet masse for seg. Så fikk de betalt etter hvor mange bøtter de klarte å gjøre ferdig. Akkurat her var det mange som jobbet, Nora. Ja. Nede på her så ser du restene fra et knuseri og et vaskeri, og så ser du også de har bygd opp med steiner her, der de gikk rør ned, så de spilte ut med masse vann for å da få de lettere massene ut da, og så lå sinken igjen siden den var tyngre, og så skilte de det ut sånn da. Så ser vi også en slags bort her så gikk de med hest og kjærre, så snudde de på en rampe som var lagt her, og så hev de massene ned her da, til knuseriet. Da har vi gått opp 600 meter og skal inn i selve fjellet. Ja, nå er vi kommet, nå går vi akkurat inn i Johannes Stoll, nederste gruva i Almanøyet. Det er litt vatten her, så vi må bare gå litt forsiktig på sidene. Her er det en del fuktighet som nødvendigvis må komme ut en plass. Men vi går nå inn i fjellet. Det er 600 meter inn til enden av gruvene her inne. Og det er jo en veldig spennende plass å være. Enkelt er litt småredde meg en gang, men når vi snakker litt med de og har det rolig og fint, så er det egentlig en fantastisk opplevelse. Så dette her er veldig gøy. Hvordan tror du det var å være på jobb her, fra tidlig om morgenen til langt på dag? Altså det var lange dager, og det var lange skift. De jobbet i mørket, gjerne i 12 timer i strekk. På veggen så var det et lite lys, du kan sammenligne det med lys fra en fyrstikk. Det var en karbidlampe som sto og brant innimellom. Og her var det sånn da, altså de kom ut etter så lange tid, og så var de var trøtte og slitne. Nå skal vi låse oss inn på, dette er jo stengt areal så klart, og nå skal vi låse oss inn. Her er det ganske god trekk, for her er alt denne luften i disse kanalene, de samles her. Så hvis jeg får opp låsen nå, så har jeg alle muligheter. Var det feil lås? Og imens så kan jeg si at det her er det spesielt å være. Det er akkurat som fjellet har sin egen luft. Og så er det kaldt. 6 grader, tror jeg. I hvert fall så er det iskaldt. Og det trekker. Og Inge han leker. Jeg finner ikke nøkkelen nå. Og her er det sånn. Vi tar alltid låsen med oss inn. For skal ikke ha noe av det at det er låst når vi skal komme oss inn? Nei, det er sant. Det hadde jeg ikke kommet på engang. Velkommen til Almanøyet. Oi, så det blåser her. Er det noen som får litt klaustrofobi inni her? Ja, så det er jo litt forskjellig. Vi sier jo det når vi går inn, at hvis noen føler dette er litt ubehagelig, så har de sjanse til å gå ut igjen og vente ute, så vi tar vare på gjestene med at de venter litt ute. Får vi litt tid på oss, så pleier det å gå godt, for det er ikke så innestengt som dette. For her er det ganske godt rom, og så er det trygt og godt. Det er trygt å gå, det er ingen fareplasser. Passer vi på å ha liksom litt sånn vegg på venstre her, så når vi helt inn. Da går vi aldri. Var det trygt å jobbe her også? Det var jo for så vidt trygt å jobbe her. Det var ganske gode sikkerhetstiltak, men det var jo sånn at de borte, de hadde dynamitt, og så var det etter blindgjengerne. Og en blindgjenger, det var en sånn et skudd som ikke gikk av, og så skulle de prøve å båre på nytt, gjerne rett på siden, og så gikk det av noen salver. Så det var folk som døde her, som ble sprengt i filler i selve kanalene. Det var det. Det er litt tankevekkende når man går her nå. Det er jo det. Det er mange som fra livet sitt. Dette var tidlig industrihistorie i praksis. Du, de 17 årene de holdt på her, innbringerne i starten,
Men så gikk det ikke så bra. Ja, det var jo sånn at det var lokale krefter i utgangspunktet som satset her. De hadde jo så klart litt begrenset med kapital. De prøvde å jobbe godt og gjorde så godt de kunne. Det ble etter hvert regional kapital, og så ble det utenlandskapital. Det ble solgt til engelskmenn. Og de satsa jo veldig friskt. Det var på det meste 168 personer i arbeid her. Det er ganske mye folk. Prøver du å samle det i disse gruvene, så er det er tett med folk altså. Så her jobbet de og knekte på, men så var det jo inn i den tiden der det var en ganske tøff verdensøkonomi. De skipet ut ca. 12 000 tonn sink totalt på disse årene, og det er ganske store mengder, men prisen var jo elendig, dessverre. Og nå så tjener han litt penger på turisterne som kommer og går i sluskerne sitt fotspor. Det gjør han, og historien om sluskerne, det er en spennende historie. Det var folk som virkelig ga av seg selv, det var det. Og så har vi disse fantastiske gruvene som ligger her. Nasjonalturister som har oppdaget at dette har vært å satse på. Og det er bygget som har blitt satt opp til minne om denne type aktivitet som sluskerne begynte på. Du Inge, hvis vi skulle gått helt inn, da måtte vi kanskje hatt på oss boblejakker. Det er jo sånn type 5-6 grader hele året, det er litt småkaldt, det er det, men samtidig kjølende og fint på varme dager, men det er litt spesielt, det er likt året rundt. Så hvis han tenker seg klatreløyper eller hva det er, så vil han oppleve at dette er et likt samfunn om det er sommer eller vinter. Så det er kanskje en spennende tenkning på vei videre. Og når du kommer hit inn, hva opplever du da? Helt inn enden så ligger Svenskesynken, det er en stort vannpytt der du har samlet vattnet, og bak der så står vognene, der står disse gamle tønnene der du samler sinken, står der helt opprinnelig, sånn som de reiste fra de 1899. Det er verdt å ta turen, og i tillegg så ser du en del materialer, altså en del ulike fjellsorter på veien inn. Siste vognen ut av fjellet gikk i 1899, men det slutta jo ikke der. Nei, ikke hele tatt. De prøvde jo flere ganger her i gruvene, men de ga jo opp gruvene. Men det var jo starten på industrialiseringen i Sauda, der de bygde både kraftverk og smelteverk. Og nå skal vi ta turene, og så skal vi se på Industriarbeidermuseet. Da har vi kommet oss ned igjen til sentrum, det vil si vi er i Åbøbyen, under røyken, som dere sa. Ja, dette er Åbøbyen. Dette er på en måte det arealet som smelteverket bygde opp, som en ny by faktisk. Så det ble bygd en by i Sauda utenfor et lokalsamfunn, et landbrukssamfunn. Så kom det en by, og så flyttet det mange tusen personer inn til denne plassen. Så her er det organisert med gater, med huser, med sykehus, med skoler. De bygde alt. Lagte en by her inne i fjorden. Mange koselige hus. Det er veldig spesielt. Det er lagt av på en måte kjente arkitekter, og det er satt i et veldig fint system. Det er det. Kan vi bli med inn? Det kan dere. Velkommen inn. Ja, for du er jo guide. Ja, jeg er med på alt. Nå skal vi noen ti år tilbake i tid. Inn og se hvordan de bodde. Ja, dette er Industriarbeidermuseet, og her var det jo et av det opprinnelige huset i Åbyen, et av det første som ble bygd. Det ble bygd fra 1916 og fremover. Flotte arkitekter, det ble gjort på en skikkelig måte, og så kan man inn og se på teppet da, som viser helheten her. Det her på teppet, 118 bygninger. Vi står nå i den bygningen der. Og her ligger teppet med alle bygningene. 118 i sorten, det er en bygning, den er brant opp. Utover det så er det 117 sånn som det var opprinnelig. Her var det noen gamle gardshus som sto igjen, og så bygde de resten til. Snorbeine gater, et fantastisk anlegg. Det er jo ikke ofte du kan begynne å lage en by fra scratch, eller så vokser den jo opp litt etter litt. Det stemmer det. Så det er noen sånn små avvik som de fikk pusset til, men alt i alt, det er et fantastisk opplegg. Så ble det bygd sykehus i 1927, St. Tromfis Minde, et fantastisk anlegg. Altså der hadde du topp av kvalitet, kirurgisk kvalitet i hele kongeriket. Best? Best ever, påstår de, på den tiden. De hadde jo penger, de kunne kjøpe det de ville. Og husene, de var jo tipptopp etter 10 år. Det var veldig bra hus. Når de fine fruene på Frogner satt på utedoen sin fortsatt, så hadde de altså vannklosett her i Sauda. Alle mann hadde vannklosett. Og det var jo klart at for de som kom hit, så var det jo en åpenbaring. Så klart var det det.
Og så ser jeg at husene var jo litt forskjellige. Ja, da, de er litt forskjellige. Og her har de jo da fått plass til en del masse informasjon. For her er det sånn at når du mangler plass, ja, da finner du alternativet. Så her har de laget litt sånne, der du drar ut, og så kan du lese litt om liksom historien i veggen og sånn. Men i tillegg så kan du sørge for, her kan du få sveitserstil, her kan du få nyklassisismen, her kan du få jugendstilen, og så her kan du få modernismen. Og så ser du hvordan ulike bygningene og ulike stilarterne er. Og disse går igjen i hele dette anlegget i byen. Og så var det en klassedelt by, del O. Veldig klassedelt by. Det var jo, det hette jo livet under røyken. Altså smelteverket, det var veldig mye røyk her. Og de låget på rangstien, de bodde i leilighetene nærmest, med minste størrelser. Så har du mellomledelsen som bodde litt lenger oppe i gata, og så hadde du da ledelsen som bodde høyest oppe, opp forbi røyken. Så her var det jo klart at det ble sagt at når du hengte ut tøyet ditt her, så var det så skjet etterpå at du måtte kanskje vaske det om igjen. Og en del frustrerte fruer, for å si det enkelt, i forhold til det med å ta vare på tøyet og få ta vare på vasken sin. Så Inge er vi tilbake til den første tida i huset, 1920. Ja, 1920, sånn så det ut. Sånn kom de til. Det var en leilighet med gjerne et fint kjøkken, sånn som dette. Der var det oppholdsrom, det var der de satt og åt. Og så hadde de stova, og så hadde de et bad, og så hadde de soverom. Og så hadde de gjerne et kvilesrom, et estersrom oppe på loftet. Men det var det de kom til. Men husk, de kom gjerne fra jordgolv, de kom fra enkle kår. Så det å komme hit med innlagt vatten og på en måte innlagt strøm og ha dette, det var jo luksus det. Det er jo charmerende, jeg kunne nesten ha bodd der selv nå. Ja, altså dette, du kjenner jo dette i sjelen, at dette er en god sak. Det er det ingen tvil om. Ja. Men her bodde de kanskje med mann, kone og gjerne 4-5 unger, og hvor de alle de lå, det må jo lure på av og til. Men det var jo det var. Da ble det litt mer trangt om saligheten, ja. Men her sov de i stua, eller? Ja, her sov de kanskje på to av sengene, og så var de jo inne i soverommet. Så det var kanskje da et dobbelt rom og gjerne en ekstra seng eller to. Sant? Så du kan si, her var mor og far, og gjerne det to minste, og så bodde de større. Og hvis far da skulle på nattskift og trengte å hvile på dagen, så sprang han kanskje opp på loftet og la seg og gjemte seg av. Og så var mor veldig flink til å si, nå måtte ungene i gata hysje litt, for tross alt så skulle far på kanskje på kveldsskift eller på nattskift eller et eller annet, og trengte hvile. Skal vi gå opp trappa og så gå 40 år frem i tid? Vi må gå 40 år frem i tid. Da er vi opp i andre etasjen. Da er vi på 60-tallet. Da er vi på 60-tallet, ja. Nå ser han litt mer moderne på det. Men litt av samme stilen. Du har på en måte den store kjøkkenet, der leksene, der familien samles for å gjelde til ungene sine plikter. Og så har du det med soverommet, som da er på en måte fortsatt med samme størrelser. Og så har du da en stova og et bad, et godt bad. I tillegg så var det dette loftet oppe du kunne prøve på, og så er det da vask i kjelleren, eller vaske. Det var helst vaskebrett de brukte da. Men du ser det. Det er liksom 1960, og det er liksom det er veldig, veldig kjent sånne preg da, som man ser rundt omkring. Og melkeflasker også, faktisk? Melkeflaskene, det ble satt. Du satte ut så mange du ville ha erstattet, så kom melkemannen og bytta de ut med fulle. Sånn var det. Det hørtes egentlig veldig greit og enkelt ut. Ja, altså jeg synes jo det at det er litt sånn, det tar en koronatid i uret, så det å få melkemann til å komme der med ferske melk i sånne flasker, det var nesten sånn at det så hørte litt spennende ut. Ja, og med det så skal vi si takk for oss her inne fra huset Ryfylke Museum i Åbøbyen. Ta gjerne turen inn til Sauda selv, det skal vi senere i sommer også. Men akkurat her og nå, Inge Lønning og meg, ha en fortsatt god sommerdag.